Ja, god dag. Jeg skal vise dere litt hvordan vi har det på jobben her. For det første får vi begynne med arbeidsbordet til meg og Thorvald. Det ser slik ut. Her har vi litt... Her har vi lagerbordet, så vi har bygd av noen kartonger. Og hele kittet er med. Ja, her driver vi og kutter opp litt papp. Der faktisk forresten senga mi. Og her har vi masse stabler med sko. Jeg har kastet opp den øverste der. Den er kanskje en 5-6 meter høy. Og nå... Skal jeg vise deg hvordan vi får ut aggresjon her på XXL. Skal bare sette opp kamera. Følg Kjempeterapi.